Det er fine hester du har. Ja. Har du flere hester? Har du levende hester også? Nej. Skal vi skaffe det til jul? De koster for mye penger. Nej, du kan få en gratis af kommunen. Nej, men det er for dyrt. Men hest, levende hest? Levende hest er for dyrt. Hvad skal en hest have? Hvad skal den koste for? En rigtig levende hest, eller den. Ja, begge den. Den er 999. Kan du skaffe en sadel sådan, en sadel? Kan du gøre en sadel, tror du, den hest? Nej. Kan jeg ikke gjøre. Sikker på det? Ja. Det var fantastisk, det. Ja. Fantastisk og enkelt. Det var enkelt. Ja, jeg gjør den ikke selv. Ja. Jeg gjør den ikke. Oh, nej, jeg tror ikke. Jeg tenkte, skal vi se. Skal se på noen smykker, for jeg skal ha en ting spesielt som jeg ikke noen har. Hun hjelper med. Skal vi se. Litt større. Litt større. Har du litt større litt? Du har til salu den. Litt større, nei. Ja, vil du ha sånn? Ja, har du den som større. Som silver? Ja, litt større. Har du den? Store? Ja, store. Nei, store ikke. Jeg er like. Kan man skaffe store? Nei, ikke jeg. Jeg har samme storlek. Jeg får tilverket selv da. Jeg får tilverket selv. Ja, du kan tilverke den. Det kan du også. Nei. Ja, du har gjort bo her, Vartal Grim. Du har gjort et strålbo. Ja, ja, det, men jeg skal ikke la gjøre sånt. Nei. Det er fin affær du har. Det går fantastisk til. Ja. Håper at hele verden kommer og kjøper noen ting hos deg. Ja, det håper jeg. Ja, for du er en trevlig mann. Her går tid, går tid til deg. Fantastisk. Fantastisk til henne. Håper hele verden kommer hit. Ja. Det er mye fint her. Det er mye fint her, du. Mycket fint här. Mycket fantastiska ting. Det med högspegeln. Ser du Karli? Det är mycket fint här. Fantastiskt här. Riktig saker. Ja, riktig saker. Det var fint här. Det var snygg. Ja, det var fantastiskt det här. Spiker. Fantastisk. Så er det, oi. Det var snyggt. Ja, det her var snyggt. Sten og grann. Oi, oi, så her. Så er det. Det var billig også her, du. Mykje billig. Det var veldig billig. Ja, det var billig, så du. Her er fin julepresent her. Her kan du kjøpe julepresent, du. Oi, så her, du. Ja, det er rent og fin. Det er sten, da. Fantastisk fint her, du. Oi, så her, du. Ja, ja. Helt fantastisk. Det er fantastisk, ja. Hengeko. Det skulle jeg ha til skogen, sånn hengeko. Det skulle jeg ha til sommeren. Kjøper en sånn til sommeren, ja. Til sommeren må han ta. Hvilken fin dekorasjon. Det var fint, ja. Vi ser, det var mye fint her. Det ble mye snygg å ha til den siste. Det var mye fint nytt. Mye nytt. Ja, mye fint nytt. Det er noen ting på julehandel i hele verden. Det kommer mange turister hit. Det blir fullt hus her. Fin musikk har du også. Fin stemning. Ja, faen, det er fint. Her skal man bo. Jeg kunne bo her. Bosette meg her. Kan man hyre, kan man bo her inne? Kan man sove her? Så du tar egen seng? Ja, det er ok. Ja, hvis faen, det kan jeg sove en natt her. Sove her, så her igjen. Se på den væske der, du. Nei, da ser du sammen sånn så ut. Sånn ser han ut. Ja, det var fantastisk, du. Rent og fint, du. Den spegelen var fin. Den var fin spegelen, du. Se på faen, altså. Hva koster spegelen, du? Det
Du selger ikke den? Nej, jeg forstår det. Det var en fantastisk ting det. Det var noe ting å få tak på, kanskje. Alle ser så fint. Det var en fin spegel. Vikasjon, ja. Det var snøk, så. Det var snøk, ja. Hestene. Hestene har jo hester, du kan. Så jeg har hester kvar. Jeg har hester her, ser du hesten her? Hest, her hester. Sånn lederhester, man synes ikke. Der er det, Karin. Der er den. Oi, oi, se. Far. Da må se, jeg tar den ut. Okay. Så der er det fredag.